Du har en far du som driver og hisser seg litt opp. Det noe parkering utenfor eiendommen hans, eller hva det for noe? Det veldig mange som parkerer utenfor hos ham når de skal lempe av barn på trening og sånn. For det en idrettsplass rett på andre siden av veien. Ja. Skal vi ringe far og finne en løsning på det parkeringsproblemet da, kanskje? Det prøver vi på. Ok, vi ringer. Hallo. Geir Egil Lunde. Ja. Det Einar Brandenborg fra Ringerike kommune. Ja. Du har fått oversendt en henvendelse her. Var det noen kommentarer i forbindelse med noen parkering langs eiendommen din? Ja, dere kan komme en tur mellom 16:30 and 20:30 på kvelden, så kan dere se det selv. De snur i gården, de rygger i hekker, og de rygger nesten på privatbiler. Og da det jo viktig å få dette til å fungere i litt mer regulerte former. Ja, det vil si. I morgen da, så må du ikke bli overrasket. Det kommer en sånn markeringsbil som lager oppmerkede parkeringsruter inn på eiendommen din der. Parkeringsruter inn på eiendommen min, nei? Jo, så det blir mer regulert. Ja, men det akkurat det jeg ikke vil ha, den parkeringen inn på eiendommen min. Nei, du sier folk parkerer inn i hekken din og sånt, men det vi gjør, vi merker opp noen ruter inn, for jeg ser her, du har en ganske svær parkeringsplass, og så det et areale bak den hekken din der også. Så hvis du kan sette bilen din der, og så merker vi at tre hvite ruter der hvor du har en åpen plass der. Der hvor jeg har en åpen plass, det gårdsplassen min, det prater om også, det ikke det? Ja, men den blir jo da benyttet for parkering for... Nei. Jo. Nei. Jo. Det helt uaktuelt. Ja, hva mener jeg du? Jeg har betalt mine millioner for den eiendommen, og der skal ikke dere ta som noe parkering. Altså, det ligger jo nedfelt i veiloven at det et areal som strekker seg 8 meter nei. Jo. Nei. Jo. Dette kan du bare glemme. Det blir ikke noe. Vil du ha hvite eller gule ruter egentlig spørsmålet da? Skal ikke ha noen ruter der i det hele tatt? Ja, vi kan ikke lage trekanter. Det må bli ruter så det blir rektangulære for biler. Hallo? Nei. Oi, han la vist på. det håp at vi klarer å få ham i godt humør igjen, eller Ina Marie? Han jo kanskje litt langsint, så kanskje vi... vi får håpe det løser seg, da. ja, vi må prøve på det. Vi prøver igjen. Hallo. Hallo, det Georg fra Hønefoss Bingo her. Er du der? Ja. Vi fikk beskjed fra kommunen om at det var laget noe, skulle lages noen bingo-ruter for utendørsbingo hos deg. Kan du veksle noen ord med bingo-vertine Ina og Marie? Hallo. Hallo, er det du som driver og kødderinger til meg, eller? Kan jeg melde deg på sånn 5 på 4? Og så ble jeg farbanna. Kan du tilgi også datteren din, eller? Nei, jeg bare skal aldri høre på P4 mer. Uff da, det hørtes ikke bra ut. Ja, det går bra, men jeg ble litt småhissig da. Det er bare sånn det er. Vi kan trøste deg med at alt bare tull og tøys. Ja, jeg skjønner jo det når de ringer fra bingo og skal ha bingo-ruter da. Det går bra. Takk for at det ble lurt. Ha det. Ha det. Ha det.